Pipiros har jo enda julelobbyen sin opp. Er ikke det på tide å bytte tilbake til den vanlige hubben? Er ikke da? Skal vi se, vi er på den 21. januar, men enda ikke bytte tilbake. Da, det her tar tid. Uansett alle sammen, hjertelig velkommen til min navn. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake inne på Bedwars. Vi er tilbake med en ny video, og vi skal kjøre i gang med, som du sikkert så på introen, med et fantastisk map som heter så mye som Western. Så da alle sammen, skal vi se, her kommer alle sammen, kan vi bare ta og joine Western. Den seriøst, det gikk in-game. A few moments later. Men, kom igjen da, det tar så lang tid, kom igjen da, vil spille Western, vil spille Bedwars. Oi, ja da, der kom igjen, lobby, kom igjen nå, lobby, kom igjen, connect meg, kom igjen, yes, nydelig. Og jeg vant også faktisk her på Clash Royale mens jeg ventet, herlig, det er så fantastisk. Og da, folkens, kjører vi i gang matchen. Yes, vi er tilbake på Western, et map som jeg faktisk ikke har spilt på så utrolig lang tid, så det er virkelig på tide at jeg spiller. Så er jeg fokus egentlig nå? Ja, jeg er sikkert i fokus. Beklager hvis jeg ikke er i fokus, men det skal gå fint. Ok, vi er på laget her, altså. Vi er på det grønne laget. Grønt er kult, skal du si, men det er gult som er kult, men grønt som er... Hva som gir på grønt, da? Grønt er... Ja, grønn igjen, alle får en farge, da. Kul farge, for å si det sånn. Sånn skal jeg bare... Hvorfor gjør jeg egentlig det her? Spør meg selv om egentlig. Hvorfor gjør jeg det her? Ok, vi skal... Men vi skal ta og komme oss til midten. Vi skal bare ta og samle litt varse greier. Sånn som her for eksempel. Vi må ta og dekke senga, for jeg er 210.000% sikker på at det kommer til å komme rabbekasta over oss for å prøve å ta ut senga våre. Så derfor er det kjempeviktig at jeg blokkerer senga, sånn at vi bare får gjort det, for å si det sånn. Skal vi se, vi gjør det bare sånn her, basically, sånn at de ikke kan bruke laddersen, fordi at det ikke er så veldig mange snakker på. Tusen takk! Takk, kompis! Herlig, jeg er så glad når folk virkelig ønsker å gi meg ting. Men senga er jo så klart noe dekka, ikke at den er dekka så veldig bra, men... Ei! Ja, se her, ja. Litt blå og greier, da. Skal vi se, hei blå. Du får ikke lov til å komme videre. Sånn, da kom blå over, men den tok vi enkelt litt ut. Der, smooth sandstone og cooked pork chop. Jeg trenger litt mer. Og så tar vi bare og spring over til midten, så kan ikke vi ta oss og gjøre det. Men hva, greia med, hvorfor skal de på plass ut masse blokker og sånn, og hele pakka der over? Oi. Se her, han har prøvd å komme seg over dit da. Ok, kanskje ikke var så lurt det her. Ok, men da springer vi over. Jeg skal da ha masse gull. Super masse gull. Skal vi se, jeg skal lage meg faktisk en stor bane. Jeg skal lage meg en vei opp toppen her nå. Skal vi se, ja, skjer det kompis. Jeg skjer det. Sånn, der må vi innlengre opp. Vi må innlengre opp, vi må det innlengre opp. Skal vi se, kompis. Ja, don't you worry, my bro. Nei, opps, Daisy. Sånn, der. Der vet du, og så kan jeg ta gullet som er på toppen her, og det er sikkert ingen som har tatt det før. Det er 9 stykker her, herlig, det er nok. Men, vi må også tenke på at folk kan komme over her, vet du. Det er ikke så veldig vanskelig for dem å komme seg over til oss. Åh, steike, de har, åh, fikk at de har faktisk bua, de prøver å skytte meg. Åh, herregud, de har allerede bua prøver å skytte meg. Ok, da lager jeg meg sverd. Ja, nei, det var dumt, det var veldig dumt. Hvorfor lager jeg meg sverd egentlig? Det var superdumt. Det var ikke lurt i det hele tatt. Vi trenger ikke 300 chests. Vi lager i hvert fall en der. Vi setter den andre gjemt bakom her, hvis den blir ødelagt. Det var egentlig bare fordi at jeg ikke hadde... Fordi at jeg ikke hadde noen spørsmål hva jeg skulle ta oss gjemme igjen. Oi, shit, det her ikke... Åh! takk! Han kom seriøst, eller hun... Ok! Åh, så jævlig lettis, så moro. Ok, vet du, da kan vi ta oss, vi kan ha på oss de røde klær, vi kan ha på oss. Ok, folkens, nå har vi på oss røde klær. Vi er grønt lag, vi har på oss rødt med klær. Vi har på oss røde sunne klær, og nå er vi helt disguised. Skal vi se om vi har faktisk en bue der, da tar jeg bua. Sånn, du kan få alt det der skrotet mitt her, for det vil jeg ta. Jeg vil ha en budgetsplit, der, sånn, vær så god. Så er det bra, det her er egentlig superkomisk og egentlig dritartig. Sånn, der. Smooth sandstone skal der, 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 og så opp i inventoryen. Jeg vil ikke ha, hva skal jeg med, eple egentlig? Nei, jeg skal ikke ha eple. Jeg vil ikke ha det.
Sånn, der, nei kompis, jeg ikke på rødlaget. Det bare, it's just a prank bro, it's just a prank. It's just a prank. Skal vi se, åh nei. Åh, fytti katta. Pass deg, sammen bak der, skal du se. Men herlig, vi klarer det her ganske bra. Skal vi se hvem som skyter på oss nå egentlig. Ok, men da springer over, vi springer over, vi er det røde laget. Vi er rød. Og der står blå laget, vet du, der står blå laget og vil sikkert skyte på meg. Skal vi se. Der ja, sånn. Jeg skader ekstremt mye også, med denne boa mi. Nei, men det er sverdet mitt. Der har kommet igjen, et slag til et nydelig. Åh, så fint. Dette er kjempefint. Sånn, og der var sangen til Blå tatt ut. Nydelig. Da er vi i hvert fall litt nærmere seier. Og der stod han og lurer. Han seriøst prøvde å lure meg. Han klarte faktisk det også, men jeg så han akkurat siste liten. Hva er det? Skyter meg den der, please. Der ja, nydelig. Åh, nå tar vi den, nå tar han. Jeg tar han. Ja da. Herlig. Åh ja, der har han der. Åh, han har faktisk en daskepinne. Han har en daskepinne. Kom inn, kompis. Der ja. Fy flate, hvor vi eier i dag, skulle du si. Fy flate. Kom igjen nå. Han skal ikke få lov til å komme seg tilbake. Kom igjen da. Ja da. Der tok vi den. Kjempebra. Og da har vi så å si egentlig midten. Grønn har senga si. Rød har senga si. Gul har senga si. Men ikke blå og blå. De er med eliminert. De har ikke det senga si. Og det er ingen av blå igjen. Så denne mikrofonen her må jeg egentlig ta sitt farge på nå. Og der skjønner vi rød. Ok, ja det er lett match. Men bra, de er veldig blå. Nei, rød, men de er veldig aggressive på meg. De ønsker å ta oss ut. Ok, så rød base ønsker de altså. Spennende. Da tror jeg kanskje vi skal ta og tyte og prøve faktisk å ta ut det røde laget. De her skal faktisk ta og prøve å ta ut det. Beklager, tusen takk til Seforelska som ga meg støffet her. Beklager det sterkeste. Men han er ikke oppesen din, eller venninna di, eller gutten, eller hva så en vil si. Han prøver rett og slett å ta meg ut. Og det liker jeg. Wow, steike hellige min hottentott. Å, fy flate. Da tar vi den. Ok, nå tar vi dem. De har ikke sjanse å komme seg tilbake heller, så derfor tar jeg bare å springe et over. Senga, de har ikke dekket seg en gang, og da tar jeg bare dem. Der. Sånn, så blokker jeg inn hun her. Sånn, blokker jeg inn. Der ja, nei da, kompis, nei da, du får ikke lov til det her, får ikke lov. Får ikke lov. Har ikke noe skjerm grønne basen, den grønne teamet også. Herlig. Supert. Skal vi se, hei du. Hyggelig, tusen takk for tingene da. Takk for tingene. Beklager, men det her er Bed Balls, vi er forskjellige lag, vi kan ikke teamet, beklager. Og der gikk grønn, nei, det var sangen vår, det. Fy flate, det var sangen vår, det. Åh, fy flate. Det var sangen bare å se det her. Ok. Ja, men da blir det bare spennende. Dette kan jo bli ekstremt spennende, og da er det gul som vi må ta ut nå. Vi må få ta ut det gul laget. Ok, nå har jeg tenkt meg over. Skulle kanskje spart på denne engines nå, så vi kan ta med oss tingene våre. De har selvfølgelig bue. De har sikkert garantert en ganske bra bue. Sånn. Hvis jeg tar med... Skal vi se, der er den siste. Herregud, det er blind, eller? Sånn. Hvis jeg tar med den siste her nå, og tar med over til denne base. Så, nei. Det er valgt navn. Ok. Så muligens, så kan det være bra. Ingen som er på gul. Han prøver å komme seg tilbake over. Oi, han skal ikke få til det. Beklager, kompis. Beklager. Det er hvor mange igjen på gul, egentlig. De har to stykker på gul. Da kan vi bare hoppe ned. Vet vi da? Bare prøve å ta ham ut. Her ser ikke han noe mer DOS. Der ja. Han datt ut. Han for ut. Supert. Har han noen traps her? Da har de heller ikke skyt den en gang. Det kom ikke noe skudd eller noe sånt. Ok. Litt lag, si. Men da i alle fall går vi og tar ut senga til det gule laget. Der, vet du. Da er grønnen ut også. Det er en igjen på gul. Dette kan bli ganske avgjørende. Og han er der. Og han... Der døde den. Ja da. Ole. Bja. Ja da. Vi faktisk klarte det her. Vi vant matchen her også. Superfett, superkult. Dette var jo kjempemorsomt. Så hvis du likte videoen, så hadde det vært kjempekult om du kunne legge en tommel opp. Hvis du likte den, ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner, så får du ta gjerne og følge meg på Facebook, Instagram og Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen, så ta gjerne og besøk dem. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra, kompis.